tilbake til spillkontoret. Du, spillkjøkkenet. Jeg beklager, spillkjøkkenet. Altså, vi har en ny kanal. Bare til et veldig kjøkken. Ja, vi spiller igjen på Overcooked. Oh, no. Oh, no. Må vi dele den lille plassen, alle sammen? Åja, er det dere ser på kjøkkenet dere? Oh, no. Oi. Oh. Må to ruter kvar. Vi må, her må vi... Kan vi sende kjøttet sånn skliende rundt på isen utenfor der? Sånn bare sånn conveyor belt. Da blir det jo kaldt igjen. Hva heter vi? Jeg heter Ramsay. Det ser du på han der. Da er jeg... Wheels. Det er Gordon, jeg da. Wheels? Jeg er Wheels. Men, du heter Emma. Åja, oh, ok. Mm. jeg synes egentlig du heter Patrick da. Jeg bestemte ikke sånn, du er Emma. Jeg er Emma. Ja, jeg synes det er Emma, okay. Patrick, Wills og Gordon. Jeg er Gordon. Nei, Ramsay. Jeg er Gordon. Du er Gordon, ok. Gordon og Ramsay. Ramsay, Gordon, Ramsay. Vi er enige i sirkelbevegelser, altså. Fish and chips! Skikkelig dårlig. Åh, fett. Fordi det er alt for mange kokker. Åh, jeg er med putsi, ja. Da er det ikke så stor problem, jeg har. Ja, du skjønner. Ok, men her er det greia. Jeg tror vi må gå rundt. Altså. Nei, det må vi jo på utsiden nå. Det var jo som var inni om oss. Ok, så vi skal ha potet. Vi skal kutte potet. Vi skal fry potet. Vi skal ha fisk, kutte fisk og fry. Så det ser ut som et tre steg. Og noen det er jo akkurat likt som alt annet vi gjør. Ja. Så noen tar kanskje og vasker tallerkener og serverer. De andre tar og jobber på stasjonene sine, kanskje? Mm-hmm. Oi. Oi. Nei, nei, nei. Shake it. Jeg får ikke så meg en gang. Åh, oh, slidey, slidey. Åh, hvor er det vi fryer? I fryeren på helt på andre siden. Man skal frye fisken også, sant? Ja, ja. I want to fry fish. Ah, wow. Jeg klarer ikke, det er ikke trygt å hakke her på dette her. Excuse me. Fry fish. Oi, beklager det. Det var høyt det. Oi, beklager den wheels. Nei! Åh, dette søg. Dette søg så sykt. Dette søg, faktisk. Får vi fisk på en? Da trenger vi bare poteter. Da har vi puttet i, Linn. Og, har vi puttet i? Og fisk er allerede klar, ja. Fisk og potet sammen, der. Hvor er potetene, da? Åh, ja, men betyr det ikke fried, da? Det jo, jo. Vanlig... jo, jo. Nei, vi skal fry det alt sammen. Det er alltid fried. Oi, nå er det noe som har fisk. Ja, jeg tar han, jeg tar han. Ok. I want to fry fries. Ok, men meg og Charlotte er på... Ta noen opp, bakken den opp. Jeg går... Jeg tatt ut fra... Åh, no. Oh, jeg fant ut fra med en skitten tallerk. Oh. Sånn, du leverer den, veldig bra. Oh, nei, nei. Med en full order? Åh, oh, yes. Nei, Linn Therese. Det var meg. Hva skjøpte du på meg? Gordon. Linn Therese. Gordon. Ok, der er en fried fish. Dette her er ferdelig. Fried fish. Åh, oh, jeg skriver. Jeg kjører poteter. Petter kjører fortsatt. Ops. Jeg følte ikke helt så mye bedre. Dette her var rot. Det var det det var. Det var derfor jeg følte at jeg kunne stå der. Du klarer jo ikke å stå i ro et sted. Tallerk. Ja, kanskje vi skulle tatt den her på den. Her er det en klar order. Jeg tar vanlig. Lintan. Jeg prøver å hake fisk. Ok, bare en potet, bare en fisk og bare en potet. Også bare en fisk, bare en potet, holdt på seg, klar. Ok. Oh, ja. Bare fisk, nei, bare... Potet levert. Å nei, de er ikke fry de der. Hei, yo, Mr. Fryer. Her er fisk klar. Hva er det som skjer? Kan noen levere fisk igjen? Ja, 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 ja. Om vi kan. Tar du skiten til deg også? Ja. Altså, når vi ikke klarer dette her, så kan jeg helt fint ta skyld. Ok, nei, nå er det ned! Petter, Petter, you savior! Jeg ble handlingsnummer. Linn bare står og ser på. Jeg bare sklir rundt her, jeg. Ok, skal vi se. Der, fisk på deg, og... Nei, så plukker jeg opp deg, potet. Det var ikke jeg skulle gjøre dette. Ta du den, Linn? Hvor får vi farten ifra? Oi, der var skitten fart. Jeg fant fart. Ok, vask. Du bare ditte meg også. Hva er det du gjør, Linn? Få en piggdekk på de der hjulene dine. Bare stå på vaskepostasjonen. Du får ikke legge ting opp i den står der. Ok, her, vi har to fat. Vi tar en fried potet. Det er fisk og potet nå. Nei, det skal ikke... Det er feil. Ikke lever den. Ikke lever den. Vi tar kun fried potet. Det er en fried potet klar. Det har vi her. Du legger på. Vær så god, tar du og løper med han. Jeg løper med han. Da trenger vi bare en fisk. Bare en fisk. Det kommer... Å, fisken! Her kan jeg... Ja, Malin! Det var meg! Det var ikke meg! Oh, ja. Ok, nå kan vi løre denne. Vi må se. Nei? Jo. Oh, ja. Du trenger ikke ta de rekkefølgene. Åh!
En tom tallerken et eller annet sted, jeg kan få lov til å... Vi trenger, nå må kutte fisk, nå må trykke, altså nå det så mye fisk. Kan du kutte tallerken? Jeg, da flytter vi alle tallerkenene. Faderina! Dette jeg ut forbi med en farlig fisk. Mens jeg venter på poteter. Ok, jeg vasker tallerken. Nei, jeg gjør. Gå med fisk, kutt fisk og fry fisk. Gå med potet, fry potet. Kan jeg få deg kong? Flytt deg da, jeg står jo og kokker, og så går du rundt, og så stiller du bare og sier, du står i veien. Jeg lar ut for meg en fisk. Hvis jeg stiller meg sånn, helt flytt deg! Det var ikke helt forferdelig. Jeg likte ikke den barn. Kom igjen, Tristianer. Ja, det hadde vært én! Fader. Ok, ok. Hva gjør vi feil her? Altså, er det sånn at, sånn at noen må gå med én type ting? Ja, men jo, altså, nå sprang jeg jo bare mer rundt. Vi hadde ikke noen plan nå. Er det slik at folk skal... Hvis én tar fra stasjon til hakkestasjon, én hakker og leverer det videre til... Ja, men det blir ofte sånn krasj. Det er nesten slik at... Så må du ha to og to, eller da? At jeg er hakkeren til en av dere? Du plukker det jo der. Du hakker det der, og gjerne fryer det der. Så hvis jeg har tallerkenet på bunnen, så går man bare et sirkle siste runden rundt og leverer. Så går du nesten bare med ressursen din. Og hakker. At du følger din. Ok, men det er nesten sånn. Hør nå. Noen må ha ansvar for å kutte og frakte seg frityrgeien. Jeg tenker to stykker skal gå med ting og plukke, hakke... Og frye. Ja, og de andre skal lage og call out orders. Jeg, kanskje ikke to, jeg tror vi må nesten være dynamisk, og så må alle være alt. Og gå i sirkel. Ok, mot, ja. Mot klokken. Ja. Og så legger vi tallerkenen ned på bunnen. Ok. Ja. I dag har spill kjøkkenet kontroll. Trenger ikke å stå logo engang. Det er helt perfekt. Ja. Det kan fortsatt ha SK. Bare med en liten kjøkkenforkle på bunnen. Da tar du fisk, rullestol, og så drar jeg potet. Jeg sklei rett ut for. Fisk og potet har dere gått med. Da står jeg og bare venter jeg på neste ordre. Bare vent enn så lenge, folkens. Eller skal jeg gå? Det er bare til ta. Jeg kan gå og kutte i hvert fall. Ja. Ok, da er det potet. Jeg tar potet. Nei, de har allerede en potet. Nei, men ikke det. Jo da, de har det. Der går dere med potet. Ja, men den er jo ikke ferdig. Du må jo fisk på den, og så er jo det en ordre det. Nei, det er to forskjellige. Det er en fisk og en potet. Du må gå ned i et tallerken, sikkert tallerken, så serverer jeg. Jeg så bare på bildet. Fissi, Petter. Jeg så bare på bildet, ok? Ja. Så er det fisk og potet. Den har fisk. Du der nede. Og så fisk og potet står der. Nå er poteten ferdig. Tallerken, Chris, tar du den? De er på tallerken. Sorry, jeg gikk fisken og tok... Fisken er ferdig. Okay. Fisken er på tallerken. Tar du og leverer her? Ja, jeg kan, men du må komme her med det. Ja, jeg treffer ikke, sånn. Leverer du? Yes. Vi må huske å holde sirkelen vår, sant? Ja. Det er litt aerodynamisk, kan vi si. Ok, så har vi fisk. Der nede er fisken. Og så kommer poteten her. Så da, når den er ferdig, så må den oppe der. Putter du poteter også oppi, Petter? Ja, men hvorfor er frystasjonen helt der borte nå, da? Beklager ikke, jeg skleier rett. Nei, det er jo en frystasjon flere steder. Ok, så vi har ferdig fisk, og vi har her, server den, Petter. Eller Charlotte. Eller meg. Hva gjør du for noe, Petter? Jeg prøver å få fisken oppi her, men det er kanskje ikke det. Jeg vasker, og jeg vasker ikke fast. Eller du vasker den med å dytte meg og den ut i sjøen. Jeg vasker flatt. Spark! Jeg må ha tallerken. Tallerken. Kom med. Ta den, Len. Ok, jeg går med potetene som da skulle serveres. Hvor skal tallerken? Rett foran meg, eller hvor som helst. Altid tallerkenen ned på bunnen der. Den der fry-greien må vekk derifra. Flytte. Sånn. Den. Flytte. Er det noe greit at du ikke vasker, Chris? Nei, jeg sitter og ser på dere. Så det er grunnen til at jeg ikke sitter og vasker. Ok, kurven må tilbake i... Opps, setter den på der, den på der, noen vasker. Jeg går med fisk. Ja, da er det to single fisker, og så en fisk av potet. Jeg liker når vi holder på med... To single fisk! Rider igjen. Svømmer igjen! Svømmer igjen! Ta med deg den! Ja, jeg går med en kurv jeg nå surrer til feltet. Jeg trenger tallerkener. Tallerkener! Å, det var en fisk. Jeg vil ikke... Slipp fisken. Tallerkener. Ja, jeg holder på. På hjørnet her. På hjørnet. Sånn, da var en tallerken. Tallerken. Ok, da er det to single poteter. De er i kok, så da er det en fisk. Ja, fisken går her nå. Fisken går. Veldig bra. Jeg tar tallerken. Noen må tallerken. Ta poteten. Ja. Jeg holder på å prøve å vaske tallerken. Jeg slenger på en fisk på fry. Poteten ferdig. Poteten tar jeg her. Tallerken. Tallerken er der. Tallerken. Der vet du, hvem skulle tro at det å bruke dansystemet, det er løsningen? Da må vi ha tallerk.
Ja, fisken er klar, da. Vasker tallerken. Hva er jo kjertene? Jeg vasker den i. Fisk og potet klar her nede med tallerken. Tallerken kommer der. Tar du fisk og potet? Den var klar, den. Hoppet ut for vannet. Ok, jeg tar. Ok, tallerken der. Yes. Nei, da skal vi si igjen. Nå må gå med fisken. Noen må gå med fisken. Bing, fisk. Oi, er det etter skjønt? Tallerken trenger vi nå. Fant utenfor? Ja. Etter du har levert? Ja, men med en skitten tallerk. Det har levert med noe feil. Sånn. Ja, da vasker jeg en skjorte. Jeg vasker den. Nei, jeg fikk ikke. Det er en skitten tallerken der oppe, men jeg bare hoppet ut for i stedet. Ja. Hvis du tar den tallerken der, og så tar du den fisken som står på hjørnet der, rett på med en gang. Ja. Jeg... Ok, flytte, flytte. Nei, jeg skulle... Hva gjør dere nå, jenter? Jeg vet ikke. Jeg skulle... Skal den på der, men det gikk... Jeg vasker opp. Tallerk klar. Petter, hvis du kommer her, så tar vi og putter fisken på tallerkenen. Hvis du har... Sammen med den poteten. Wheels leverer etter deg. Fisk! Fisk på den. Og potet kommer hvert øyeblikk på. Norsk... Ja, vil du nå akkurat hvis du løper? Hvis du løper... Flytt dere! Ta løp! Nå må ta den. Hva var det vi trengte? 3.24? Hva skjer nok? Åh! 16 lusene! Var det en god løsning? Ja da, vi må bare tralte oss gjennom på den måten. Jeg synes det var lite kaotisk. Nå roper ikke noe. Problemet er at du bare sklir ut for plutselig. Det er lite benkeplass, så det er litt utfordrende med at vi fryer mye, og så må vi sette det fra på benken, så det ikke blir så plass til tallerkenen. Men altså, problemet her er jo tallerkenen. Det er ikke så lett. Du tar fisk, Rolly, og så tar jeg potet. Rolly? Jeg tar, Charlotte, du tar også en fisk. Rally! Da venter jeg bare her, jeg. Med stasjonen min. Ja. Jeg kommer å levere den på siden av dere her. Så kan jeg gå videre og motta noe. Charlotte, ta så slenge på fry her på hjørnet her. Wow, Pete! Kan jeg få komme forbi? Takk. Nei, det var ikke feil. La meg der. Poteten på her, så går vi. Takk, Lynn. Du er en fisk. Oi, beklager. Ja, det er fisk som trengs, sa jeg. Fisk som trengs. Det har du egentlig. Oi, sorry, Chris. Det var ikke meningen. Jeg dytter deg vekk. Det var ikke meningen. Det går fint, det går fint. Jeg bare trodde jorden skifter litt på deg. Yes. Får du med den? Har vi noen poteter? Der er masse poteter på nå. Ta en, hogg opp fisk. Ta en potet. Hogg opp fisk, fant jeg på å si. Ja, jeg skal vaske tallerkenen. Det er en potet som er klar til levering der nede. Vi trenger tallerken. Noen må ta den av. Nei, nei, tenk ikke ta den av henne. Sånn, nå begynner det å ha litt. Nå må du slappe. Sånn, jeg har den! Jeg har den, jeg trenger tallerken. Ja, her. Du trenger ikke gå ut for isflakket. Charlotte bare spasere av kanten. Jeg trenger det! Nei, han ble tatt på den. Gå og ta den. Sånn. Jeg sklir sånn! Det går ikke an! Ok, noen andre må gjøre det. Jeg bare sklir, jeg bare sklir. Dette klarer du, Charlotte. Ok, jeg leverer. Charlotte har... Nei, du skal ikke levere potet. Såpe under fettene. Jo, gå og levere potet nå. Jeg prøver. Nei, sånn, du som er for meg. Jeg tar den her. Slapp av. Sett den her, kommer poteten etterpå til den der. Den er ikke ferdig, den er ikke ferdig. Vi må ha potet. Da ligger en potet klar der oppe. Ja. Flytte. Jeg klarer ikke å gå sånn, Sata. Vi trenger en fisk og en potet. Jeg tar... Potet på steik. Går du med den, Petter? Super. Bare vaske. Skal vi se. Fisk, og Petter går med fisken der. Så har vi tatt. Nei, det må det. Vi må ha den fisken... På plass. Hopps. Potet. Tar du med tallerken, veldig bra. Pass. Ja, Charlotte, tar du... Potetten kan ikke gå alene. Tar du skitten tallerken på toppen her, Charlotte? Ja. Sett bare den fra deg der, og så går du videre. Hopps, der ble jeg slengt ut for. Sånn. Og... Åja, der var... Vi må ha en tallerken. Ja. Yes. Petter, går du med denne her? Jeg vasker opp, jeg. Nei, Linn går med den. Ah, Charlotte, ha det. Å, takk, Petter. Jeg tar den her. Åh, det var det. Og jeg har sånn four-wheel... Jeg går med denne her. En fisk til. Vi trenger fisk. Ok, det. Nei. Hva er det ikke kappa denne poteten en gang? Hva lå der oppe den? Og... Jeg tar den, jeg. Nå må vaske en tallerken. Ja, jeg skal gjøre det. Eller ta den ut. Du som står der og ser på den. Nå går vi ut her, Charlotte. Super. Spyr du, eller? Ja, du kan løpe videre, du. Jeg fant ut hva? Nei! Er det ferdig mat? Nei, det var tydelig. Jeg trenger en til å gå her nede med en potet. For nå er det klart. Charlotte, går du, tar du den poteten som er fritert her nede? Nei, her nede. Ikke den, ikke den. Fritert det. Legg den fra deg da, din stygge! The kitchen is on fire! The kitchen is on bare, fire now! Jeg hører ikke... bare sinnssykt vild kapping på, nei, trykking bra, på siden av deg. Jeg får ikke... Ops. Hvordan synes du at jeg ikke kjørte? Nå driver vi og steker fisken i stedet for. Sånn.
Og du vil ha fritert fisk. Kan du ta stekt fisk i stedet for i dag? Eller, røykt? Man må hive deg. Ja, gi meg den. Nå hopper jeg utenfor. Det er innimellom, det eneste logiske. Er det potet klar? Jeg er på vei med potet. Vi har god tid, vi rekker dette hvis vi vil. Den må i hvert fall bort herifra. Sett den her på kanten. Nei. Flytte. Ok, hva trenger vi nå? Vi må gå med fisken. Fisken er god. Willy, pass deg! Hva er det med dere nå? Og potet. Gå med. Det var 3,40 vi skulle ha. Å, 3,40! Petter, det er bedre i stedet for at det vokser inni her, så må du si fra. Hva er det som... Nei, jeg tar ingen kjølkritikk på det. Nei, det er ikke det jeg sier, men jeg ser at det vrenger seg inn i deg. Men vi hadde klart Rage det. Rage ut nå, med, Ramsey. Med 5 sekunder til, så hadde vi faktisk klart det. Jeg bare sklir rundt. Jeg bare sklir. Tar du denne på dine skuldre, Charlotte? Ja, jeg har akkurat det. Jeg har tatt vinterdekk på stolen min. Har du fisk, Talin? Jeg er sist mann i rekken, og Charlotte er neste. Så de to går først. Så var det ikke lov til. Da tar jeg potet. Dere to har den første serveringen dere to nå sammen. Jeg går ikke lov til. Du trenger ikke gå ned med dette, Charlotte. Vi bare står her oppe og venter nå. En kan jo gå ned og begynne å steke noe vel. Ja, men det kan være det er feil. Fisk, jeg går. Flytter, ok. Jeg tar den med meg. Gå med den, du, Lin. Vi har kommet potet, du, Charlotte. Ja, det er Petter, gikk med fisk. Ja, det var riktig. Ja, det var riktig. Ups. Petter hoppet ut på. Ta meg dypt på deg. Petter er liksom, nå har jeg gjort mitt. Sayonara! Du tar fisken, Petter, sant? Eller Linn tar fisken. Ta med meg. Fisk og potet, du må gjøre potet. Ja, potet og fisk står på her nede. Vi har et rent hat. Jeg går videre, Petter. Du tar med deg, Petter. Vi går videre. Du tar potet, jeg tar skittenplate. Ok. Og så må jeg bare komme rundt her. Sier du at jeg har stor rumpe, Charlotte? Går rundt. Oi, tar du det til da? Yes, of course I do. For et velsmøtt maskineri vi er. En singelfisk og singelpotet. Singelfisk kommer her, singelpotet står på der. Er fisken på Tinder? Eller? Ja, han er på Tinder. A plate, please. Tinderfisk. Charlotte holder på med fisk. Nei. Ok, en potet, Linn. Ta med deg en potet. Sånn, da står det fatt. Hvorfor tok vi fisk der egentlig? Den skal ikke gå, Petter. Ikke gå med den. Kan jeg kvitte med den? Nå må vi ta skitten plate. Jeg tar skitten plate. Du kan ikke kvitte med den, men det går helt fint. Men nå er det bare til med en potet på den. Fisk og potet. Ok, jeg tar den. Smelter den. Ja, super, Petter. Du går med den. Yes, potet på deg, Linn. Og så tar jeg poteten her, opp i den talletten til Charlotte. Og du går og henter den neste fatet en av dere. Ja. Det er et fat til der. Jeg går med potet. En til potet fort av gårde nå. Og fisk. Jeg skal lære. Sorry. Med mat? Ja. Her er de mat. Ok. Men vi klarer oss at det er to poteter som er på... Potetene må av gårde kåre, Petter og Vasker. Super. Jeg går med poteten. Der, vi har en fisk. Nei, vi er ikke fisken enda, Charlotte. Vi må ta potetene, de er de eldste. Ja. Gå med poteten, Petter. Gå med poteten. Takk. Ok, vi trenger mer potet. Jeg går med poteten. Okay. Vi må ha en tallerken, Petter. Ja. Den fisken, den skal leveres rett og gårde. Ok. Linn, ordner du de der frityrkurvene der nede? Ja, når jeg kommer tilbake, så gjør jeg. Ok, nå er det fisk og potet. Ok, så vi har fisken på kanten der, og poteten er... Linn, tar du... Jeg tar fatet kommer her, Linn. Ja, sitter der. Og så setter jeg den. Jeg tar poteten. Ja. Jeg leverer. Gå med den. Jeg vasker et fatt. Ja, du har mer å vaske der oppe også, Charlotte. Ja. Rett etterpå. Ok, vi må bare sette det fra oss der. Sånn. Fatt på slutten her, og så bare... En single fisk og en single potet. Gå med den, du, Charlotte. Ja. En fisk kommer Petter med deg, ja, super. Og poteten går Petter med deg. Da vent, nå roer vi oss ned. Nå finner vi plassene våre. Nei, det er bare å ta ting. Jo da. Sånn, her er et fat. Vi trenger fisk. Ok, kan noen vaske platen på toppen der? Det er nok. Ok, fisk kommer på her. Charlotte tar fisk og Petter tar potetene. Yeah. Super, jeg tar skittenplate. Leket, folkens. Jeg er klar, vi tar det fatet. Vi er 380 poeng, vi har klart allerede, vi. Ja, ja, ja. Denne gangen var vi bare dritgod. Hva i huset gjorde vi nå? Sorry, Petter, det var... Flytt deg! Jeg må ta denne her. Ok, jeg vil ta den. Ok. Alright, nå står vi alle her nede. Ja.
Ja, potet, Petter, takk. Skitten tatt og slått det. Yeah. Ok, da må vi bare, vi er for sent ut med det. Fisken er klar. Ja, men det er for sent. Jeg står ikke langt hvor jeg var. Jeg står fast på vasker. 4-38. Hæ? Funk. Tenk bare tre forsøk. Altså, vi skulle hatt en fjerde sted, har vi. Sinnssykt! Om jeg tør å si det sen. Ja. Yeah. Altså, er det orders delivered 17x20, så er det 17? Spillkjøkkenes fish and fries Eskimo bar. Leverte vi 17? Vi leverte 17 stykk. Hvem har trykket? Hvem har trykket? Oi, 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 nei, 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 vi har gått alt for langt. Vi må jo tilbake igjen, dette er sambandet. Skal ikke vi ta den igjen? Skal ikke vi prøve å slå rekord? Ok, så vi er ombord på chips. Her ruller ting frem og tilbake, sikkert. Ja, helt sikkert. Kokkestasjon, leveringsstasjon, så du må, du får tilgang til å levere, for du blokker jo jeg leveringen. Jeg kan like. Ja, men du blokker jo leveringen her. Nei, men du kommer altså til å skyve seg over. Vi er ikke like, så det er... Jeg vet det, men det er det jeg sier, de som er her, må levere. Ja, alright. Meg og Petter er på samme side. Jeg og Charlotte. Ok, vi tomat. Trenger tomater. Tomato. Charlotte, en løklin. Så vet vi det. Nei, Charlotte, du kan bare putte den på... Da tar vi bare på kokosåsen. Ja, ja, kom igjen. Bare hiver det på kok. Ta den siste. Siste løken. Okay. Løken når jeg ikke er her. Den når jeg... Den må... Her kom løken over til dere. Ja. Ok, jeg kommer med løk til dere. Nei, dere har tre løk allerede. Kan jeg kjappe den litt, og så bare, nei, nå holder det. Yes. Bare sett den tilbake igjen, så går det. Du har noe tygge litt. Sopp, Charlotte, må vi levere litt til. Hva er det du holder på med? Sitt nå, faktisk! Nei, vi tar drit i løken, egentlig. Det er mushroom det jeg trenger. Tar du en løk til, ja, var det bra? Det var ikke han også. No, we're pen! Jeg går og... Ok, kan en av dere servere denne? Ja. Okay, jeg trenger løk. Nei, hvorfor trenger du løk? Vi har ingen løk på bestilling. Vi skal ha champignon og tomat. Vi tar champignon. Vi tar champignon. Og tomat. Ok, sorry. Kan du... Det går fint, Kjorte. Hva gjør det? Ta feil! Nei! Ta dere tomat. Nei, vi må... Jeg trenger champignon. Jeg trenger en champignon. Vi må ha løk og sånn. Dere kutt tomat dere, og kutt en champignon og slenge over oss. Ja, champignon kommer. Super. Og så trenger vi også en tallerken nå. Tallerken. De står også stikker. Ok, ta den her nå, Charlotte. Å, nei. Få den. Ok, ta du. Du står klar når jeg tar og setter den på, så må du sette... Jeg får ikke taken. Hva er dere stresset som for, egentlig? Når det lyser lyst, så har du den. Supert. Kom her. Sånn. 1, 2, 3. Åh! Jeg treffer den ikke. Du må gjøre det, du må gjøre det. Ja, men jeg har ikke tid til å gjøre begge deler. Sett bare pannet fra deg, da. Ja, men den begynner jo å brenne. Ja, men sett den opp på disken, da. Det er jo ingenting som hindrer deg å sette den på kjøkkenbenken. Nå må ikke du være sånn hissig pappa. For da blir jeg glad i meg. Sånn. Veldig bra, så for rask redde. Hva er det vi har, vi må ha løk? Ok, champignon. Nei, ja, ok, sure. La vi champignonen bare gå, er det det du tenker, Linn? Nei. Nei? Jeg tenkte vi kunne multitaske. Vi kan gjøre det. Ja, champignonen går. Drit i champignonen. Kast champignonen, Charlotte, i båten. Men neste er jo også champignon. Ja, neste vi skal ha champignon. Ok, greit. Kan vi få noen grønnsaker og sånt? Ja, ja. Det står jo en grønnsak rett foran Linn der. Champignon. Vi vil ha champignon. Champignon. Okay. Så må vi ha en... Nei, det kan jeg ordne. Jeg ordner det. Du ordner den. Har dere champignon nå? Shota, jeg kommer med champignon. Ja, gi oss to champignon. Vi gir oss to champignon. Ja, sett den på du. Ok, det var en champignon. Vi må kutte den, Shota. Ja. Kan noen gi oss to champignon? Dere må gi oss. Altså, vi må jo kutte det først. Ok, Hiver dere på banen. Masse champignon, ok. Ok, her serverer vi nå. Skal du ha den? Gi den til meg, gi den til meg. Jeg prøver å sette den opp. Vær så god, da, champignon til deg. Ok, champignon til dere, mer til dere. Ja. Jeg setter denne på i alene, så tar dere og hakker oss og sender dere tilbake til oss. Sånn. Og så skal du også få tomat. Åja, nå må jeg levere denne. Champignon står oppe på... Jeg tar den i bøtta. Det var siste champignonen dere skulle ha. Nå er det tomat. Dritt ikke champignon, vi skal ha tomat. Ja. Gi dere meg tomater, Linn. Ja. Ok, det begynner å brenne her. Jeg... Kast en av champignon-greiene i bosset dere. Ta dere og sette på tomaten, Petter. Ja, det kan jeg. Jeg trodde det var dere som gjorde... Løk! Beklager. Ok, champignonen her. Kan dere... Nei, jeg kan gjøre det. Ja, sett. Ja, ok. Yes, da kutter dere... Sitt den ned, Petter skal ta.
Yes. Oi, vi mangler en panna. Nå skjønner dere, dere må servere. Ikke lagt til den. Gå med den, shot. Sånn. Yes. Nei, vi gjør som om vi ikke er på første. Ok, men jeg føler vi har en greie her. De to første ordene får inn. Ingen stjerner. Følg med neste gang når vi kanskje og kanskje ikke klarer. Jeg kjører ikke. Jeg ender denne... Stå på båt eller på isflakken først, og så må i båt. Kjenner de magen, jeg ganske. At denne løksuppen er ikke godt. Sjøsyke og litt nedfor. Chipskjøkkenet. Så gir vi oss her. Hæ? Neste. Det må vi bytte da, for en sted. Nei. Chipskjøkkenet. Ikke chips som i chips, men oh, ja, i chips skipet. Som i et skip. Fordi vi er på et skip. Jeg beklager. Hvor fant du chipsen fra, tenkte du, siden det var chipsen? Altså chips, jeg tenkte meg på Sørlandschips, tenkte jeg. Åh, oh, Sørlandschips. Mm. Men du kan også ha Sørlandschipskjøkken. Eller så kan det være... Det er, altså, chipsen skal vi få fra banen før, når det var fish and chips, tenkte jeg. Men ja. Jeg tror det var det vi tenkte. Ja. Sjekk meg da. Husk å like, kommentere og abonner. Og så ses vi i neste episode. Kommer vi sterkt tilbake neste gang med kjøbeinet vårt i behold. Oh yes. Nå må du...